Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt, konstant ut I ett ta du vilt, alla tøyna. Og då så 100 minutter innanlands fyrir bare 125 kroner. Det et garvilt til på, faktisk det vittlasta og I sommar. Før til det. Det bare gått 2 samtøyer til Summarfestivalen börjar, så vi skulle ville komme nok lengt vid Fyrireikingarnar. Men det sånn at på festivalen så det nok snakk som skal gjøres. Paddelen skal komme endelig på plass, alt anlegget, og ikke minst at det er krampboer og søleboer som skulle være av stedet. Til store teltet, det så røst, det stedet som det skal, og han ikke paddelen til åkken som skal være av torgsnån. Han østlig å være kommet oppe av standa, han vil kanskje livet I en forsetning kveld, og nu förstår det att hända att Balkaner kommer till landet och inte minst tar nekve festivalgäster tar sätta stävnen till Klaxskär. Det var rättla nekve stortliga båtar och det var ösne nekve husfolknar och det var ösne nekve tjalting så att det var nog så örvise och nog så spännande. Med morgon så var det för halt vi Silverlandet och till det som bøttene ganske gledes mest til, det som er Akersmørsk, og her er det alt fra livande djøren, ponyhester eller rås, og til togbaner og forskjellige andre omtrent som man ikke har vært så venner at jeg ser akkurat om akkurat løyer til noe som vi har bøylagt ur utlandet. Så det er nekk bev til der smaste og eisen kjønne til større festivalgjester.